Da vi på vei til Aremark. Her skal vi møte Camilla. Hun vil jo veldig gjerne lage noe som barn og ungdom her i Aremark har lyst på. Og det de har gitt uttrykk til henne for at de har lyst på, det et lekestativ. Camilla jo en jente som helt utrolig aktiv på fritida og brenner jo skikkelig for lokalsamfunnet sitt. Hun har jo hatt utallige jobber her i kommunen, og hun har så mange styreverv at jeg vet ikke om hun klarer å holde styr på det selv en gang. Ja. Så hun også skikkelig opptatt av at ungdom her i Aremark skal ha det bra. Og det virker det som at hun virkelig har fått gehør for. Da. Hun har fått veldig god støtte i kommunen. Så i dag planen at vi skal møte både ordfører og hun der hvor lekestativet skal stå. Hallo! Hei, Sofie! Hei, så hyggelig at du kom! Veldig bra. Stig på, stig på. I ditt eget bibliotek her. Ja, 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 ja. Vi jo her og hilser på Camilla og hennes prosjekt, og så har vi jo fått, vi skjønner jo på Camilla og også fått vite at hun jo en utrolig aktiv jente her i Aremark. Camilla vi veldig glad for. Hun en entusiastisk jente som tror på Aremark, og hun akkurat sånne som vi trenger, som faktisk tror at det mulig å få til både gode oppvekstvilkår og gode muligheten for Aremark til å utvikle seg som et samfunn. Det jo masse små tettsteder i Norge. Hvordan kan vi unge være med på å påvirke lokalsamfunnet vårt? Er det bare å gå og banke på døra deres, liksom? Eller hva tenker du? Jeg tror det. Jeg tror at det å faktisk ta kontakt, spesielt med ordføreren kanskje, det er veldig viktig. Det jo sånn at det korte veier da, i en små liten kommune. Korte veier mellom det å ta kontakt og det å faktisk få avgjørelser. Jeg tar et eksempel. For et år siden så var det noen ungdommer som tok kontakt med oss fordi at de hadde ikke noe busskur å stå og vente i når de skulle på skolen om morgenen. Og nå busskuret der. Små ting, men det lar seg ordne. Tenk at veien til en ordfører kan være så kort. Det hadde jeg ikke trodd. Nå det på tide å ta en prat med Camilla og høre hva slags framdrift hun har sett den siste tiden. Nå vi jo her i din hjemkommune, Aremark. Vil du fortelle litt om det? Hva er Aremark? Aremark et veldig trygt og godt sted å bo. Alle kjenner alle. Vi har det meste, bortsett fra et ungdomstilbud. Det jobber vi jo iherdig på å få til. Og så tenkte jeg, med det prosjektet her kan jo være mitt lille bidrag, da, sånn utenom politikken direkte. Men alt i alt så Aremark et veldig fint sted å bo. Kan ikke tenke meg å bo et annet sted, egentlig. Hvor langt du nå i prosjektet ditt? Jeg står egentlig at jeg bare venter på svar på søknaden til Sparmarkstiftelsen. Får jeg midler derifra, så det bare å bestille apparater fra leverandør og få det levert, og så må vi bare vente på at bakken tillater å grave litt. Du jo utrolig aktiv, og vi hører at du har utallige verv både her i kommunen og andre steder. Og du sier jo også selv at du sitter i kommunestyret. Føler du på en måte at det at du sitter der har hjulpet deg litt på veien til å kunne lage noe og skape noe her i Aremark? Ja, helt klart. Når jeg begynte med det her nå, så tenkte jeg, før jeg fikk tenkt nok på det, så tenkte jeg, hvorfor har jeg ikke gjort noe sånt her før? Fordi det jo så enkelt. Men så tenkte jeg litt på hvorfor jeg synes det enkelt. Det jo fordi at jeg har jo de kontaktene jeg har. Det at jeg sitter i kommunestyret, det ikke, terskelen ikke høy for å ringe ordføreren. Altså, jeg har jo liksom et sånt bondspørsmål på hele greia. Det hvordan kan jeg da være med på å skape noe i lokalsamfunnet mitt? Da har du noen tips, noen gode råd? På veien. Det å engasjere seg. Sånn som for eksempel, det jo mange flotte BU-lokallag her i kommuner, og engasjere seg der i ungdomspartiet generelt, eller bli med i bondelaget, eller et eller annet. Da. Så ellers er det bare å stelle seg på huset av rådhuset med en plakat og si jeg vil ha, ja, jeg skal ha det sånn og sånn. Men du sa noe med at terskelen lav, og den kanskje lavere enn det mann i gata tror da, ja, ja, ja. At hvis jeg hadde tørt å gå inn og sagt ifra at, og spurt om et møte eller lagt fra noe, så hadde det gått. Ja, ja. Synes det det man kanskje flere skulle tørt? Ja, men jeg kjenner det på selv. Jeg hadde jo ikke tørt det for 4 år siden, for eksempel, selv om jeg visste hvem ordføreren den gang da var også, men terskelen var litt høyere og tenkte ikke over at jeg skal kanskje ikke bry den, liksom, og kommer jeg bare i veien og driver med andre ting, men nå så tenker jeg, det får han tåle. Det er jo derfor han der, kan man si. Ja. Og han jo veldig åpen, og det er jo ikke noe skummelt å dra og snakke med han, så det har hjulpet fælt på veien. Det, Lekeapparatet, som et moderne huskestativ, skal plasseres i nærheten av skolen, og vil fungere som en møteplass for unge i området.
Det här är ganska centralt i förhåll till där flest möjligt kan bruka det. Men nu har du snackat med synapparat. Jag lurer på hur det är det ser ut. Har du någon bild eller någon video av det? Ja, så klart. Jag fant en video på YouTube faktiskt. Ska vi se. Åh, är det den? Ja. Åh, så gøy. Den ser dritgøy ut. Sats på att eleven också syns att det blir konge. Så då är det egentligen bara vänta på svar från de söknaden du har sökt om pengar på. Og så håper at de kommer positivt tilbake. Jeg krysser fingrene under våttene for at det går bra med det du har søkt om støtte for. Og tusen takk for at du kunne komme på besøk. Ja, bare hyggelig. Vi snakkes. Yes. Det gjør vi. Okay. Ha det bra. Ha det bra. Det er veldig motiverende å se hvor langt Camilla har kommet. Og så er jeg veldig spent på å se hvordan det har gått med de andre deltakerne på kurset. Så derfor har jeg tatt en prat med dem på Zoom. Hallo, Frida. Hei, ja. Hallo. Hallo. Hvordan går det med prosjektet da? Det var jo et avisoppslag da, når jeg hadde vært på samlinger da, så det var jo litt gøy, da vekte jo det litt interesse da. Da har du fått noen reaksjoner på oppslaget, eller? Ja, det er jo flere som har spurt litt om det da, og vist interesse da, og hvordan jeg tenkte å gjøre dette da. Har det kommet opp noen ting du kanskje ser på som en litt utfordring, hvordan er det? Nei, den største utfordringen blir bare å finne en dato som passer for alle, men det skal gå ganske greit når man er flere måneder i forveien. Ja. Så er det jo en dag for eksempel bedriften må prioritere. Har du kommet noe videre på planen da? Er det fortsatt en søppeldag som gjelder? Ja, jeg vet ikke helt. Enn så lenge så har jeg bare sendt en mail til kommunen om at det er et problem, og at jeg ønsker respons på det da, men vi får se hva det blir til av resultat. Planen videre nå da, hvordan ligger det an? Hva står next på agendaen? Jeg håper jo på å få det opp til, kanskje forhåpentligvis det budsjettet skal vedtas i kommunen da. Mm. Så det er jo ganske snart. Så jeg håper jo på å få planlagt noen møte med noen av politikerne for eksempel da. Litt sånt, og se litt mer sånn detaljer hva som faktisk trengs til prosjektet. Mm. Du har lagt en plan for hvordan du skal selge inn ideen din. Yes da, det har jeg. Det handler om at driften også må se egenverdien i det her med at hvis en deltar så kan en jo rekruttere lokal kompetanse. Mm. Det er jo veldig viktig. Krysser fingrene, ja, så får du masse lykke til, og jeg er veldig spent på den mailen. Ja, det er jeg jo. Det blir spennende å se hva de svarer der. Masse lykke til på veien videre, Frida, og så snakkes vi jo. Ok, ha det bra. Ha det bra. Ha det bra. Om ikke så lenge skal jeg til Kisa på utsiden av Oslo og besøke Siri. Siri brenner for at det skal komme et fortøv langs det hun mener er en farlig skolevei i bygda.